Det er bra at arbeidet følges opp med den helhetlige planen, og det er fint at det også skjer ting gjennom sommeren, men det er altså å legge noe frem i forbindelse med statsbudsjettet, en og annen, det å avrapportere til Stortinget. Jeg antar at statsråden kommer til å følge opp det. Så vil jeg spørre om gjødselsvareforskriften, som er helt sentral. Vi har gitt uttrykk for at regjeringen må komme tilbake til Stortinget med den. Hva er status i det arbeidet? Statsråd Eide. President, til det første vil jeg si at vi skal rapportere allerede i juni, men jeg ser ingen grunn til at vi ikke også kan rapportere på egnet måte til Stortinget. Det vil jo være offentlig i begge tilfeller. Det, i hvert fall for min del, gjør vi gjerne også i forbindelse med statsbudsjettet, men man trenger altså ikke vente til statsbudsjettet, for det kommer en orientering før det. Gjødselvareforskriften er veldig høyt på regjeringens agenda, og det er helt riktig at det er en viktig del av svaret både for Oslofjorden og de andre områdene hvor vi har overgroing og dårlig vannkvalitet. Og der vi vil sende ut forslaget vårt på høring allerede i høst, sannsynligvis i august, men i hvert fall tidlig i høst. Og der kommer det altså nye regler som da etter høring også blir fremlagt for Stortinget. Thorheim. Siden statsråden vektlegger at det arbeidet med å revidere gjødselsvareforskriften er så viktig, så vil da statsråden også kunne se til at det blir en rask høringsprosess, så at det kommer raskt til Stortinget. Når vil du kunne forvente det? Og kan også statsråden forsikre om at regjeringen er samstemt i ønsket om å få en gjødselsvareforskrift som er til beste for Oslofjordens marine miljø, som er en så kritisk tilstand som statsråden har gitt uttrykk for? President, jeg kan med glede slå fast at regjeringen er samlet i både at det nå kommer en ny gjødselvareforskrift, og at den skal bidra til å bedre vannkvaliteten, blant annet i Oslofjorden. Og det går altså både på bruk av gjødsel, lagring av gjødsel, sammensetning og overgang til mer presisjonsgjødsling, for eksempel. Det er en rekke ting som ligger der som er både spennende og viktige, og som vi samarbeider godt med, ikke minst landbruksministeren, om. Og det kommer altså, når det er spørsmål om tid, så snakker vi om i løpet av høsten, og jeg vil selvfølgelig bidra til at høringen blir så rask som mulig, samtidig som de som bør bli hørt selvfølgelig også skal få tid til å bli hørt.